og olavsfestdagene i Romas andre dag, søndag 15. oktober, gjennomførte professor Thomas Thies-Evensen sin årevisse omvisning i Romas arkitektur. Omvisningen hadde fire stasjoner. Piazza della Chiesa Nuova, Piazza Navona, Pantheon og endte opp ved Olavsalteret i San Carlo al Corso-kirken. Ja, det som har vært tema for vandringen er jo musikk og arkitektur. To høyst forskjellige kunstgrener. Den ene er jo bare luft og lyd, og den andre er jo stein. Har de noe felles når det gjelder våre opplevelser av dette? Ja, de er identiske, faktisk. Ved at arkitektur uttrykker bevegelse, musikk uttrykker bevegelse. Og du uttrykker også utenfor våre personlige erfaringer om vi liker det eller ikke. Denne overgangen der mellom bevegelsesuttrykket som kommer spontant med en gang, når du står langs Karl Johan og hører guttemusikken, så begynner du å bevege deg uansett om du vil eller ikke. Og er det altså Ja, vi elsker som spilles, så blir de ekstra reseptive. Det vil si at disse to fundamentene binder arkitektur og musikk sammen. Det har vært mitt tema nå når jeg sitter på fire arkitekturer, for å si det sånn. Det at det er en slags bevisføring på denne sannheten, at det er ingen forskjell på disse to uttrykkene. Og når vi nå hadde orgelet helt til slutt, så var det bevisst som et uttrykk for en bombastisk avslutning på Via Sacra i kirken.